planlegger dere å få barn? Det var spørsmålet jeg fikk fra venner og bekjente. Først etter at barnet kom, forstod jeg hvorfor de spurte. For spørsmålet var i utgangspunktet bare feilformulert. Så her kommer spørsmålet. Planlegger du når du skal få unga? Det er faktisk sånn at du bør planlegge. Bortsett fra å finne ut hvem du har lyst på barn i lag med, så bør det, som Egon Olsen sier, timast og tilretteleggast. Klarer du å få barnet født før 1. september, da er det heilmaks. Lovfestet rett på barnehageplass for alle er veldig bra. Men alle er ikke alle. I dag er det kun ett hovedopptak til barnehagene. Det opptaket er den 31. august. Og kravet for å søke er at ungen er fylt ett år innan den datoen. Så om barnet ditt er født etter 1. september, da må du vente helt til neste år. Ingen barnehageplass for ungen, og du står ett år lenger i permisjon. Det vil si at du står enda lenger utenfor arbeidsliv og studie. Mitt navn er Erlend Herstad, og jeg er 28 år gammel. Og jeg stemmer på de rød-grønne partiene fordi at det ikke skal ha noe å si når på år du er født. Det å få barn skal være en trivelig og kjekk opplevelse, og ikke noe som skal timast og tilrettelegges.